Og anledning Smash 4. Jeg tror han klarer å ta han i Melee. Det er nok Melee. Hype train, ikke ta SDs nå, Håvard. Make it interesting for the viewers. Hæ? Nei. Det er ikke noe lyd fra Melee. Ja, yeah, det er ikke noe musikk. Så det går fint. Mm. Ja. Think of the viewers. Think of the viewers. At the moment it's chess. Men de kan ikke se det, så. Nei, du må si moveset dine. Oh, yeah. Fuck. Horseman to to C4-3. Knight to F6. Oh, knight, sant. Horseman, knight. What's the difference? No difference. Oi. No, no, binde med. Ser du så? Knight to F3. Jeg liker veldig godt våre setup her. Jeg har sagt det en gang, jeg sa det flere ganger. Men hele setupet på denne bordet er så fine. Mm. Altså sjakkbrettet. Det er et sjakkbrett her, det er to fine stoler, det er en utrolig utsikt bak oss. Mm. Så har vi en egen skjerm. Dessverre så lyser litt for sterk for kamera. Uansett. Men nå begynner vi. Begynner vi. Håvard glemte igjen. Og bytte til F-kik. Det går fint. Masse near aerials. Back air. Begge to. Mikey går med alle shineser. Forward smash. Out of the blue. Saftig forward smash. A shine to back air. Men Håvard med forward air til dash attack. Oh shit. Lasers. Backer fra Mikey. Der er han! Classic punish for å counter-seek på. Shines fra Falco. Down smashes fra Håvard. God damn. Damn, Mikey. The hero. Oh my god. Det var en fin clash. Veldig fin clash, men han prøvde på det. Han greier ikke å få noe. Down smashen. Men han har nesten denne. Men den der saftig F-smash tar det, vet du. Saftig F-smash. Down air til shine til backer. Veldig fin av Håvard. Shine. Up air. Very nice. Down air again. Another. Oi. An air. Dash attack. Men ble punishet med en shine. Down air. Masse shines. Back air. Men han lever. Nei. Closer ut den. Oi. Han prøvde på en up smash, men det ble en back air som fikk priority. Shine. Up tilt. Nair. Reverse up tilt. Men bomme. Dash attack sifra. Håvard! Holdt på å få stokken der. Men. Sudden down air. Magic Mike tar det, vet du. Magic Mikey. Magic drinking his potion Mike. Right there. Du ser det på han. Begynner å ta effekt. Ja, han stirrer liksom litt bort i det stanset. Ja, han ser inn i abyssen. Og det ser tilbake. Shield pressure. Og alt han ser er melee. Ja. Opp her. Masse shines. Down her, shines. Shines! Backer. Forward her. Men. Shield grab. Shield grab breathe. Randall saves the day. A sudden suicide saved by Randall. Maybe he'll sue because it was maybe intentional. Just like the Incredibles. Oi. Massive back airs for begge to. Forward air.
she gets it. Veldig fin. Back air. Grab that. Oh! Jeg trodde han skulle grab legend, men han innså at han skulle gå på legend. Eller på banen igjen. Nei, ok. Det var en miss. Sexy shines. Back air. Down air, I mean. Down air again. Forward smash. Grab the ledge. Shine. Back air. Det kan jeg ikke gjøre. Jeg suger på det der. Men Magic Mike. Han har det på lockdown, vet du. Han har det. Jeg klarer ikke å spille mot Sheik. Mestparten av det gjør. Det er veldig... all the stars must align for at jeg klarer å ta en Sheik som er veldig god på å komme seg tilbake. Oi. Low blow. Down air. Another down air. Masse tilsi fra Håvard. Down air. Forward smash. Out of here. Oi. Den er fin. Fin back air. DI'en er ille, så det går rett ned til helvete. Crowden er veldig entusiastisk, altså. Ja. Fuck off. Jeg synes de er... Altså, de har vært der siden 2001. Jeg føler de har hatt det ganske ille. At de ja. Har tjent det i så mange år. 18 år, ja. 18 år, liksom. Jeg er like gammel som en voksen. I'd be pretty tired of chanting myself. Oh! Der tar Mikey. Seth goes to Mikey. Ja, han tar melee. Yes. Da blir det... Da blir det Håvard sin pick. Det vil jeg anta er... Smash 4. Smash 4 eller Ultimate. Ultimate blir det... Ultimate. Som jeg har rett her. Laget av Ole Jørgen. A.K.A. OJT. Special ingredient. Alcohol. Hell yeah. Nei, men dette ble en spennende kveld. Det ble Melee. Og det ble Mario Kart senere i kveld. Ja. Jeg gleder meg til Melee selv. Altid hype å spille. Se hva du klarer å få til. Og nå er... We got some mess ups here. Look at his arm. Okay, it's gone. It's big and hairy. Javel, Piranha Plant mot Captain Falcon. Håvard mot Mike. Hvor skal dette gå? Jeg vet ikke selv. Nei. Det var Håvard som tok vinn i Ultimate Singles, men vi vet aldri. Jeg vet ikke om de spilte i... Jeg er usikker på det selv, faktisk, fordi dette var det ene spillet som Mike ikke fikk andreplassen. Ja. Men jeg vet ikke om han spilte mot Håvard i det tournamenten. Vi får se. Hvordan det går. Ja, det er bra spilt fra begge spillere, ser det ut som, akkurat nå. Gå frem og tilbake. Grab fra Mikey. Big ball thing. Kan ikke gjøre det midt på stage. Spesielt ikke mot Falcon, han er for rask. It ain't safe, man. Ja, ikke safe. Oi. Der er han. Det funker. What do you think of that? Bare hiver det på gulvet. Oi. Han bommer med den downeren. Overprøver med downeres. Fin spot dodge. Nei. Han har smashet litt for tidlig. Oppe, dreper ikke enda, men det får han av stage. Nice down tilt. Det er kjempefint down tilt. Her er det drept på noen andre, men ikke Piranha Plant.
dash attack. Ooh. It's a little chain ball thingy. Ooh, uppy. Veldig fram og tilbake her, altså. Fram og tilbake. Men percentage wise, så Håvard I... In the... In the lead, yeah. In the lead. Oof. Der Forward throw. Det dreper. Dreper. På 190 eller noe sånt. Uff. Oi, oi, oi. Greier Håvard å få noe mer skade inn? Nei. Nei, det var ikke helt nok for å ta stokket. Men! Nå har Piranha Plant Poison også. Ja. Full av da. Up smashed av det. Up smashed. Oi. Det vanskelig å lande den poison, wow. Men hvis du gjør det, så det utrolig mye skade du kan få hanka inn. Det 50%, eller ikke? Jo. Hvis du inne I hele greia, så det 50%. 31% med en gang, vet du. Very nice. Det Lucas in up smash, tror jeg. Det like sterkt, tror jeg. Der da, se her. Up tilt and air. Very nice. Det bra spilt fra begge spillere her. Begge to ligger veldig lik. Ja. Det kan gå hvilken som helst. Hvilken som helst vei. Bekke fra Håvard. Ta han da. Kom igjen. Oi. Dette ligger så... Det mye empty hops. Bekker tar det. No back throw. Back throw. Back throw. I said it wrong. Dash attack. Nev, smart. Rack up damage, Phil. Slutten på stokken din. God idé, men... Klarer han klarer... Kanskje han klarer å holde ut? Oi. Det jeg aldri sett for. Very nice. Air dodge grab. A spot dodge grab, mener jeg. Up throw. Dreper ikke helt. Herregud. Piranha Plant har dessverre problemer med å drepe uten smash attacks. Ja. Trenger bare en god throw. Så går det. Der ja. Det dreper. 200%, ja. Kommer tilbake. Ok. Alt Magic Mike trenger å gjøre og combo og få en smash og så det første gamet. Men Håvard får 9. Very nice. Veldig fint. Very excited Enoch på siden der. Altid kjekt å se en up air 9 i en annen spill utenom utenom melee. Kan du gjøre det I Smash 4? Tror ikke det. Up air 9? Landing up air 9. Oi. Det høres ut som det var ganske vanskelig å sette opp. Hello. Ain't always safe, my guy. Game 2. Up air til up air. Den jab. Not gonna... NGR. Wait, what is NGR? NGR? Oh, I thought you said that. Never mind. Nice, a jab. Oh, yeah. Shit. Up air to knee. Oh, my God. Oi. On, there was zero to death, also. I thought I made that. Veldig fin chain ifra Mikey, men gets the jabs. Veldig fin dash in. Eller dash ut, dash in igjen. Veldig god spacing fra begge to, egentlig. Nesten. Traff med the big ball. Jab. Må de gjort, men det treffer ikke. Går for 9-en, men det treffer heller ikke. Ja. Overall så virker det som om Håvard har veldig god stage control. Ja, absolutt. Oh!
clash på Dambien og Dash Tech 3. Magic Mike må ta i her. Han trenger bare ett god smash. Ja, nå går Berserk. Åh! Det var mulig. Det er veldig nære det der. Ja. Men ikke godt nok dessverre. Åh! Oh, what the? Hva skjedde der? Oi. What the heck? Wow. Vi hørte til og med en high forklaring, men det er rart. Oh, oh, weak knee. Ja. Oh, you learned something new here. Yep. Oi. Hvis dere ikke hørte det, så var det at når Falcon oppgir, så får motstanderen Falcon sin momentum. Og siden det var under stage, så falt derfor Piranha Plant full, med full fart rett ned. Og der tar Håvard det. Det blir 2-0, og han tar da Ultimate. Så da er det 1-1. 1-1 overall. I dette Smash Masters. Ja. Hva vil du si, Mikey, tror du? Jeg tenker Smash 4. Blir det Smash 4 eller Brawl? Jeg tror Smash 4. Ja. Eller 6-4, kanskje? Oi, prøv bare å stått opp. Nei, jeg tipper Smash 4. Smash 4? Og hvis ikke, så er det 64. Ja, sant. Det var meg som likte Brawl, kanskje. Åh! Oh! Never mind. Det handler helt brawl. Feil. Er dette en gamble? Ja, vi får se. Altså, han tok meg i Brawl. Ja, han gjorde det. Mm-hmm. Hva er det han spiller i Brawl? Det er Marth. Marth, ja. Han mener at han spiller veldig likt til... Ja, veldig likt som i Melee, bare korte range. Ja. Han snakket om det, en del om det. Ja. Yeah. Så det er en god mulighet for at han kan ta dette. Ja, absolutt. Oi, kontrollen min fortsatt. Så får vi se om... Håvard sin Fox har noe å si til det. Mm. Ser ut som du, din kontroll er fortsatt i. Yeah. Oopsie. It is I, Dio. Hvordan er Dio da? Ooh. I'm gone. Jeg tenker det ble Fox. Yep, Fox. Ble Fox, Fox versus Marth. Tale as old as time. Smashville, første game her. Sist tournament i Brawl var Mikey som kom andre plass og Håvard på første. La oss se om det endrer seg denne gangen. Ja. Oi, trippin. Bra, he trippin. Og Håvard tar... And now he's taken 34 damage for... Oi. Åh nei, han kunne fått en T-grab der. Men up tilts for days. Herregud. Mikey med back air. Up tilt. The neutral game is the thing. Oi. Veldig mye... Veldig mye nøytralt her. Oi. Det er veldig mye falling, falling aerials. Det fungerer veldig, veldig bra da. Oi. Veldig fin setup der fra Håvard. Down smash. Ikke helt nok for å gjøre det ferdig her. Ja, det var en ting som de gjorde, husker jeg. Oi, første stokken. De gjorde sverdet til Marth mye kortere. Sånn at... For de mente at Ragen var syke i Melee, og det er faktisk ganske lenge. Så jeg kjenner ikke hvorfor de gjorde det, men... Nice wait. Tror Håvard forventet det ikke helt. Up tilts. Veldig nice forward air. Oi.
Det ble andre stokke. Mikey mistet stokken, men han tok ballongen, så jeg ville sagt han har vunnet. Ja. Sånn er det. Oh, oi! Oh, nei, oh. Veldig god. Litt raskere tenkt, der, og så kunne han tatt back her. Får det. Får det. Greia, nå får han... Nå prøver Fox begge to på smashes. Nå. Får han en boomblast? Nei. Han greier ikke helt å få stage-kontroll. Håvard har det dessverre. Men det er utrolig bra spilt fra Håvard her. Det er vanskelig å komme inn. Oi. Oi! Godt tenkt, men det blir punishet. Doesn't fall for the same trick twice. Det treffer. Veldig nice spacing. Nei. Nesten. Man back air. Og det er game on. 1-0. Du, Doffy. My viewers har med noe, da. For this brawl hype. 4. Ja. Respekt. Nå går det til game 2. Oi, opp der. Tusen takk. Oi, sneezes. I get some blessings in the chat. Jørgen med allergier. Oi. I'm back. Jeg tror jeg går og tar en syrtek etterpå. Ja. Wow. Så Håvard viser veldig mye dominanse, men det er ganske likt fortsatt. Ja. Nå er Mike av baden. Nice recovery. Sketchy. Hva der da? Åh nei, han skulle gå på bordet smashen. Sidebein til stagen. Oi. Down. Smash down. Down smash. Håvard. På den lille plattformen, ja. Nei, han kommer seg inn i, vet du. Han begynner å opptilte, Uptilt, dash attack, uptilt. Han får veldig mye skade ut av dette. 3%. Mike greier ikke å close ut denne siste stokken her. Oi, damn. Lasers. Uff, alle bruker B-attacker. Down smash igjen. Down smash. Han har brukt det på nesten hver eneste stokk. Den var fin. Kjempefin spacing. Taunt to get bodied. Yep. Shame. Men, sånn er det. It's looking like Melee Marth her. Oi. Det er mye clashes. La oss se om han greier å dra noe ut nå. Er det etter slutten for Magic Mike? I hvert fall i Brawl. Nei. Nå er jeg fortsatt i dette, vet du. Oh my god, det var... Det var bare så vidt det, vet du. Det var liksom pixels ifra og ikke Gravelation. Oi, men. Up tilt. Mikey spiller veldig farlig her. Ja, men jeg må det. Jeg må ta denne stokken. Det. Og 2-1 for Håvard. Håvard har masse stage control, men han får grab him. Neutral her. Back air som bare det. Der ja. That's a grab again. Forward air. That's gonna kill. Nå likt. Men Håvard kommer inn sterkt. Men down smashen. Å nei, en back air.
scary back air. Åh. Det ser ut som det kommer til å drepe. Men nei. Han er tilbake. Dette er ikke mulig, vet du. Han må være så forsiktig. Så han blir truffet av en aerial eller en down smash. From coast to coast, men nei. Det er død. Da går andre setten til Håvard. Ja, nå er det 2-1. Da, hva blir det? 64 eller Smash 4? 64! 64! Jeg tror det kan være veldig lurt. Ja. 64 er mer... Det er mer som kan endre seg, liksom. Det er mer usikkert. Veldig mye mer usikkert. Men... Smash 4 er som vet han at... Håndsøm er skikkelig god. Men 64, ja. Så er det... Han der kan det gå hvilken som helst, vel? Up air. Med Kirby. Sant, det. Mm. Det var... That was a nice beer. Vel, fullført. Men han sa det. Jeg skjønte det før, men vanlig så har jeg Heineken og Asahi. Ja. Men jeg ble fort trøtt av det. Så jeg må ha noe sterkere før. Kirby mot Fox. Magic Mike. Looking a little unsure, but I'm sure he can pull through. Oh! Magic Potion. Og Håvard tar en slurk av vanlig vann. Eller blir det, er det fullstendig vodka? Uff. Anyway, game 1. Da blir det Fox mot Kirby. Håvard med instant up tilt. Up tilt fra, fra Mikey også. Se her, ja. Ja, jeg glemte at Magic fint. Mike har helt fantastisk place. Men han tapte mot Håvard i Grand Finals siste gang. Ja, Grand Finals siste gang også. Men kan han ta Vengeance? Revengeance. Vengeance for his... Oh, shit. Tilts the dash attack. What is this? Brawl? Okay. That was bad. Ooh! Yeah. Down tilt. Down tilt rapper. Down tilt. This is also Marth's in down tilt in melee. Very brutal, but it works really fett. Ooh, nice forward smash to come to drop. The movementen to Magic Mike is ganske bra. Ja. Oi. Slapp det tilbake. Tuk, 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 tuk. Ja, gjør det. Oi. Up till up air. Classic. Prøv å se på en dash attack med bommen. Masse jabs and tilts. Dash attack to forward smash. Very nice. Forward air. 74. Se med en up smash, kanskje? Begge to prøver å få stage control, men Håvard vinner ut. Very nice. Det er bra trade. Fin dash in, dash, eller dash ut, dash in. Den er oppe. Up there. Og det er 2-2. Legitimate dashing. Eller dash dance der. Back air. Back air. Fint spilt. Tilt the pressure. Å nei. Prøver å ta vann med laser, men det funker ikke. Mikey har kontroll. Så her ja. Very nice. Smash, nei.
Men han er fortsatt I livet. Han blir prøver seg på en down tilt. Recovers high. Oi! Smash, tar det. Kaster ut masse nairs, men treffer med backer. Oi. Opp her, opp her. Jeg fikk ikke hele timingen. Oi. Oh, forward airs, men treffer. Det tredje. 136, 152. Det ramme ned på siden. Oh, the shield pressure. But he gets the up tilt. Up tilt up air. Rack up sykt mye damage. Herregud. Han på 49. 90. Ah, se her. Han død. Magic Mike. Ta en slurk. Kanskje siste slurken for denne setten. Up tilt up air. Det kan være det siste gamet I Smash Masters turneringen. Ja, siste game, let's go. Go. I said it too early. Up tilts, forward tilts. Masse forskjellige tilts. Lekker. Ooh. Dash. Dashes. Jabbing. Tilts. Ooh, get up attack. Jeg glemmer at denne spillet har dash, get up attacks. Oi, fin recovery. Forventer en up, en four smash her, men. Får han edge guard? Nei, han fikk ikke. Up air. Oi. Nei. Håper å se han får masse random kills. Ja, han rett I det. Det rart å vite når ting dreper dette spillet. Ja. Oi. Oh, wow, what the? Den movement var helt sykt. The brave back air. Men det det Kirby. Det Kirby. Kirby lever dessverre. Se her for Mike. Recovers high. Tilt på skjold. Klarer å treffe. Masse jabs. Nei! Traff nesten med forward smashen. Han trenger en smash attack. Eller kanskje en back air. Back air kan gå. Jeg så han prøvde på en up smash der. For engelsk skyld går han ikke høyt og recover det ned. Very nice angle. Det smart. Nei, men han blir fortsatt skadd. Oi. Fourth throw. Ikke helt nok. Very nice nair. Næren tar det. Fox holder seg på plattformene. Dash attack. Nice recovers high, men blir punished. Nair. Up tilt. 55% på up tilt. Herregud. Men. Right back at you, Kirby. never mind, just 39%. Her, ja. The forward smash. Magic Mike har funnet gruven sin. 69, guys. Nei! Får han den edge guarden? Muligens. Nei. No. Nå trenger han en fin smash her. Der opp, very smash tar nice. Det. 98%. Nice. Jeg tenkte at denne banen hadde en veldig høy ceiling, men kanskje ikke så høyt som jeg hadde forventet. Shines. Nå har Mike ikke brukt veldig mye shines I disse to gamesa. Nei, jeg vet ikke hvor godt det I 64. Husker han brukte det I hvert fall på noen andre
karakterer, men det er Kirby, så det fungerer ikke like bra. Nei. Det var ikke samme effekt. Down the middle. Ja. Ja, finner. Mikey holder han på avstand. Get him off. Der, get ja. Him out of here. Og prøver seg på en back air, men kommer seg inn. Kirby kommer seg inn, vet du. Og I tap smash. Up air. Up air tar det. Gets it. Get him. Get him, baby. Oh, nei. Is this it? Oh, ah, nei. This is down it. Tilt. Og det GG's for Smash Masters. Smash Masters går til da. Til Haunter. Haunter. Det er over. Det er han. Han er vår man standing. Ultimate champion. Så nå står han og champion. Ser han på meg. Han gjør det. Og nå skal vi snart se Magic Mike bli grå som resten av oss. Snapper som Thanos. Thanos. Thanos? What are you saying? Oh, Thanos. Like the... Yeah. Uno! Nå ble det... Nå ble det Uno. Uno. Litt Uno og Melee. Her har vi... Her har vi championen han har selv. Her har vi vinneren. Hva har du å si? Hadde jeg vunnet 4 på rad, hadde jeg følt satisfaction. Ja. Dessverre, dessverre. Du vant kanskje alle spillene utenom Melee, og du alle vant... Alle spillene utenom Melee. Og du vant Smash Masters. Det men det betyr ingenting, det betyr ingenting, fordi nei, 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 du tappte, jeg mener, du tappte i 4 på rad. 4 på rad er et spill for intellectual smash, det er det. Det er barnespill, det er who cares. Det er barnemat, det er liksom... Det er for little kids, men 4 på rad, det er... Mm. Det er det sitter, big leagues. Og det er der jeg trenger å forbedre meg. Jeg vet at jeg tappte i Melee, men... Ja, ja, det har ikke noe å si. Hvis jeg bare blir god nok på 4 på rad, er jeg sikker på at de skillsene transfer. Absolutt. Ja, jeg må bare line opp tingene akkurat som jeg line opp i 4 på rad, og så går det bra. Så går det bra. Setra. Jeg skal si jeg var litt overrasket over at han ikke gikk til Smash 4 da. Mewtwo hans er sykt scary der. Han er det. Så ideen min var at jeg ville få vekk... Ultimate først som mulig, ja. Fordi at Falcon der er såpass annerledes fra alle andre. Og hvis jeg bare blir kvitt den, så er alle andre spill mye lettere å adaptere mellom. Så det er mye lettere for meg å gå fra 64 til Brawl, eller Brawl til 64 og sånt, eller til 4, enn det er å gå fra Ultimate til Smash 4, liksom. Ok. Så siden Falcon der er så... freaking force grabber deg fra en million mil unna. Så det var planen min, så jeg var litt overrasket over at han ikke gikk til Smash 4, men, hey, whatever. Det funket. It worked out. Selv om, jeg vil si, ja. 64 Kirby er stygg. Det er veldig stygt, ja, ja, vi fader. 55% bare på opptilt. Og ting der, det er ikke engang vanskelig. Det er ikke sånn at det er liksom, åh, 55%, men du måtte gjøre syk... Du må ha skills, du må ta en skikkelig bra kombo. Nei, det er bare opptilter. Og, ja, men ting der, det er relativt vanskelig å gjøre opptilt i 64 uten å hoppe. Spesielt som Kirby. Ja. Men... Med en gang du har truffet den, så kan du bare sitte og trykke av og sånn der han er litt for høyt, jump og gjør en eller annen area, yeah. Whatever. Så, det er sykt stygt. Jeg lurer på hva Pikachu gjør i det spillet da, siden Pikachu visst nok skal være best. Så da tenker jeg sånn, ok, Kirby har en free combo til 50, og relativt decent kill options liksom. Ja. Hva er det Pikachu driver og holder på med? Hva er det han driver og gjemmer? Jeg tror det er på grunn av gimpinga i dette spillet. Det er veldig lett å gimpe folk. Ja, det har jeg lagt merke til. Og Pikachu har jo denne... Jeg mener, down tilt. Down tilt, bare satt deg på det. Hæ? Nesten alle karakterene føler jeg kan gimpe med down tilt. Ja. Yoshi kan gjøre det, Kirby kan gjøre det. Jeg tror at mye av det er at både Pikachu og Kirby har en jævlig god recovery. Ja, det kan være også. Så jeg tror at både de har såpass god recovery, så det er automatisk bare gjør dem high tier, og så har de et eller annet bullshit combo som bare... Det kan jeg være enig i. Det er veldig mange som dør utrolig lett i dette spillet, liksom, ja. I 64.
Og ha en god recovery, det er veldig greit. Jeg mener, det var så mange ganger alle andre enn Kirby hadde deva, og jeg bare hoppet tilbake, liksom. Ja, du har utrolig mange hopp. Hvor mange er det? Er det 6? Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å holde styr på det, så jeg driter opp i det. Ja. Ja. Selv om Mike på slutten, så begynte Mike å bruke Nair for å edgeguard meg og sånt. Og ja, han begynte å bli skikkelig bra. Sånn, jeg gjorde jo det når vi spilte 64 tidligere og nå, ikke sant? Prøvde å bare Naire eller down tilt recovery han så ofte som mulig. Fordi at det er en free win, sånn. Ja. Men en gang jeg fikk den første, det var den ene gangen der jeg down tilt han sånn 4 ganger, liksom. Men med en gang du treffer den første, så er det gratis. Ja. Men, det var fun i hvert fall. Det var det, gøy å spille absolutt, Smash. Absolutt. Men nå... Er det noe like viktig? Enda viktigere, vil jeg sagt. Ja, det er argumentert bare, men jeg respekterer den siden. Det er Uno, så... Det er Uno. Let's go. Hype. Ja, tusen takk for at dere kom og så på. Og nå blir det Uno.